Torleif! Hæ? Å, hei! Hva i all verden var det som skjedde nå? Det du nettopp fikk se var et eksempel på darting. Darting er egentlig bare en uskyldig lek som går ut på å bedøve folk. Noe som kan være med på å skape mange løgne situasjoner. Darting oppstod i USA på Grove Christian School, der Thomas Ødegaard gikk skoleåret 2010-2011. Etter Thomas kom hjem, har darting spredt seg som ild i tort gras. Ja, men hvordan i all verden skal vi ta gjøre dette her da? Jo, nå skal du få se. Først av alt må du lete etter et offer. Det er viktig å bruke god tid å lete for å finne det perfekte bytte. Si navnet. Torleif! For å få oppmerksomheten til bytte. Ja, men så da. Hva skjer da? Jo, nå gjør du deg klar til angrep. Knutt neven. Bruk lillefingeren til sikte. Opp til munnen. Og skyt. Her er det viktig å ha øynekontakt. Hvis ikke, er det bom. Blås. For å skyte. Gifter trer kraft i beina. Og sprer seg videre ut i kroppen. Det er bare de mest vitale organene som overlever. Det er som å være lam fra nakken og ned. Hjelp! Ja, men jeg forstår ikke helt vitsen jeg med dette her. Hva er poenget? Jo, det er nå det kjekke begynner. Det er helt opp til deg hva du vil gjøre med han. Slå han, klask han, dask han, kittle han. Ja, her er det bare fantasien som setter grensene. Forlat han om du vil. Og når du synes han har fått nok, gi han motgiften. Stikk en fing i nakken. I løpet av få sekunder kvikner kroppen til. Ja, dette her hørtes kult ut. Ja, dette må jeg bare bli med på. Hvordan kan jeg bli med? Jo, gjør sånn. Sånn? Sånn. Sånn? Du er med. Ja. Dog med. Ja, du er med. Du, Harald. Nei! Nei. Ha det. Du, nei, hei. Thomas, hjelp. Bam, ba da da ba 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 da ba ba da.